Mitt navn er Christer Gundersen. Jeg jobber i Friproduktsenteret, og vi som jobber på Friproduktsenteret, vi har som oppgave å informere offentlig sektor om mulighetene som ligger i gjenbruk, deling og samarbeid. Og utgangspunktet for dette er et enormt spekter av kommuner, etater, fylker, som skal utvikle noen av de samme løsningene. Og det er jo strengt tatt ikke bare vi på Friproduktsenteret som jobber med gjenbruk, deling og samarbeid. Ser man på prosjekter som Altinn for statlig sektor mot næringslivet, for Svar ut som kommunene nå jobber opp mot, eller prosjektveiviseren til Difi, så handler de mye om det samme. Det handler om å gjøre en idé som man mener er gjenbrukbar for alle, eller flest mulig, gjøre den en gang, og så dele den med de andre. Og når de fleste nå er relativt enige om at det å gjenbruke og dele teknologi er en god idé, så kommer friprogramvare inn som en veldig, veldig viktig brikke. Og hvorfor det? Jo, fordi at friprogramvare handler om frihetene knyttet til teknologien. Hva du kan gjøre med teknologien. Det handler altså ikke om pris i utgangspunktet. Det handler om friheten til å ta i bruk programvaren. Det handler om friheten til å se på den, altså se hvordan programvaren funker. Og det handler om muligheten for å endre den uten å måtte spørre en spesiell leverandør, for eksempel. Og så handler det om å kunne dele det med den neste kommunen eller den neste etaten, uten at noen hindrer deg i å gjøre det, eller at du bryter noen regler. Så fri programvare handler om disse frihetene. Og disse frihetene ligger i bunnen av god gjenbruk, deling og samarbeid mellom offentlige virksomheter. Skal vi se på andre som har gjort noe av det samme, så kan vi faktisk se et næringsliv hvor konkurrenter, ganske skarpe konkurrenter, gjenbruker og deler den samme teknologien. Og man må spørre seg spørsmålet, hvorfor har IBM brukt milliardbeløp de siste årene på Linux-kjernen? Jo, fordi at IBM da får tilbake et operativsystem, som det så fint heter, som de kan bruke i sine prosjekter. De finner det altså bedriftsøkonomisk lønnsomt å ta i bruk friprogramvare etter at de selv har brukt penger på det. Og ser vi på bedrifter som Facebook, Twitter, Amazon og Google, så er ikke de kjent for å ikke vil tjene penger. Det ligger liksom i bunnen av forretningsideen deres. Tjene penger. Og alle disse tufter seg på friprogramvare. Så når vi i offentlig sektor skal vurdere våre muligheter, så har vi mye å lære av disse internasjonale prosjektene, både i forhold til hvordan vi orkestrerer utviklingen vår sånn helhetlig i norsk offentlig sektor, men også hvordan man på en god og bevisst måte bruker friprogramvare for å komme fortere til målet når det gjelder å utvikle gode tjenester. Nå har vi jo snakket om muligheten som ligger i friprogramvare for de store internasjonale selskapene på den ene siden og kommuner og etater på den andre siden. Men vi skal ikke glemme kanskje den største vekstgruppa de nærmeste årene, og det er småbedriftene. Og for småbedriftene så finnes det et hav av mulige applikasjoner, hav av mulige plattformer de kan bruke for å utvikle sine bedrifter. Enten de driver med salg, de driver med IT-support, de driver og lager nettsider for andre, og så videre, og så videre. Og vi i Friproduktsenteret har laget en liste over de mest brukte av disse applikasjonene, som gjør det mulig for de som ønsker å starte en liten bedrift, å komme ganske raskt opp å stå. Og det er den ene gruppa. Den andre gruppa er de som ønsker å utvikle tjenester, som for eksempel nettsider. Og det er kanskje ikke så mange som er klar over at plattformer som Moodle, WordPress, Joomla og Drupal er plattformer som er brukt på millioner av nettsteder over hele verden. Og dette er alle applikasjoner som er ferdig hyllevare, bare til å ta i bruk for små norske bedrifter som ønsker å selge tjenester i markedet.